Ja, men hvis det... Jeg må så mange ganger, du vet du. Ja, men hvis det... Mange ganger, du vet du. Ja, men hvis Espen sto og så på det da, hva skulle du gjort da? Jeg vil ha vafler! Ta det der med vafler, da. Dårlig tenkt. Hva faen, Espen? Skal du ha vaffel? Jeg vil ha vafler. Jeg hadde tatt den i armen til. Jeg sier det nå, så går jeg hjem og lager vaffel med det. Og det vet du. Det vet du. Jeg har vafler. Ja, men så kommer krabben din og sier det at han skylder ingen penger. Si det da. Krabbe, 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 krabbe. Jeg vil ha vafler! Og det vet du! Og det vet du. Det vet du! Ta det der med vafler, du greier. Hvis du vil ha vaffel, jeg vil ha vaffel. Vaffelkommissær. Vet du. Jeg kan betale. Jeg vil ha vaffel. Du må ha vaffel. Lett vaffel. Gjør ingen vaffel. Jeg klarer ikke mer. Å, satan.